La meg fortelle dere en hendelse som jeg hørte på i Fremad Ninja Channel. En mor og en sønn, de var på vei hjem fra en havnetur. Rett før de ankom hjem, så banker moren på døra til sin nabo og spør om å få låne litt salt. Naboen gir dem salt, og så går de videre hjemover. Sønnen, som fulgte med på situasjonen, han skjønte ingenting, fordi de hadde nettopp handlet, og blant de tingene de hadde handlet var salt. Så da den kom hjem, så spurte han sin mor om hvorfor hun lånte salt. Og moren forklarte sin sønn, hun sa, «Å, kjære sønn, våre naboer, de er fattige. De har ikke så bra råd. Og det hender at de blir nødt til å spørre oss om å låne ting fra tid til annen. Salt, det er ikke så dyrt, så derfor lånte jeg litt salt fra dem, slik at de ikke føler at denne gi-og-ta-prosessen er ensidig, og slik at de føler at også dem innimellom kommer til hjelp. Subhanallah, for en tankegang, mine kjære islamske brødre og respekterte søstre. Denne ramadan, la oss prøve å være ekstra snille. La oss prøve å være ekstra hjelpsomme overfor våre naboer. Måtte Allah azza wa jal gi oss emnen, gi oss tawfiq. Amin. Bijahi nabiyil amin. Wa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam.